Det er supertriksteren Katteklo. Jeg vil ikke ødelegge feiringen her, men dette skjoldet er så glittrende. Og som vi alle bør vite nå, glittrende er mitrende. Supertriksteren Katteklo stjal skjoldet vårt. Vi må kjøre etter ham. Vrom! Hopp inn og spenn dere fast, supertenkere. Da drar vi. Vrom, vrom, vrom! Se på alle de lysende formene. Supertriksteren Katteklo er her et sted. Men det er så mange. Hvordan finner vi ut hvilken form han gjemmer seg bak? Åh, panda. Når det er tøft at du kjenner aversjon og frustrasjon, så må tenkere søke mer informasjon. Du kan ikke se meg se så elegant jeg skriver bak denne fine formen her med tre sider. En form med tre sider? Det er den informasjonen vi trenger, supertenkere. Hvilken form har tre sider? Trekanten! Heia! Se nå! Laserstråler! Laserstråler, det er ingenting for en supersmidig katt. For jeg er både smidig og lur og kjapp. Har jeg nevnt for deg at trikster også er skikkelig slu? Det er jeg! Beklager, jeg stikker tudelu! Nei! Må vi gjennom den der? Dette greier vi! Kom igjen! Når man skal gjennom laser, må man holde seg kald. Supertenker laserfokus, det er det du skal. Supertenker vet at man må være i flyt. Fly høyt opp i sky, finn flyt til morgengry. Supertenker vet at den må se opp og ned. Vi dukker ned når vi kryper av sted. Gir aldri opp, hurra! Vi holder fokus og sier heia! Juhu! Så vi greide det! Kjempebra, supertenkere! Sjøen! De kom seg gjennom laserne. Men gamle Katteklo har et supertriks til i ermet. Supertriksterkatter er eksperter på triks. Plutselig borte, ja, på et vips. Et knips, puff! Vår evne til snik er på topp, tjo hei. Og ingen supertenkere kan klare å finne meg. Se på alle fargene. Men jeg ser ikke Katteklo. Eller skjoldet. Det er fordi supertriksterkatter er gode på kamuflasje. Kamuflasje? Hva betyr det? Det betyr at de kan gå i ett med bakgrunnen, så de er vanskelig å se. Åh, skjønner. Triksterkatter gjemmer seg, nei og nei. De går i ett med fargene, ikke lett å se. Kanskje i dag er vi heldige. Si til trikster at vi skal finne fram, vi skal finne ham. Men hvis vi ikke finner Katteklo, får vi aldri slått på gullskjoldet og blitt de ekte supertenkere. Kanskje et superpust vil åpne opp nye måter vi kan se på. Vi kan alle puste sammen. Pust inn. Og blås det ut. Gullskjoldet! Der er det! Ok, dere fant meg på ærlig vis. Jeg må innrømme det. Supertenkeevnene deres er imponerende. Vi har øvd oss. Og vi har en god lærer. Den beste. Takk. Altså, jeg ville bare gi dere en utfordring for å sørge for at dere virkelig var klare for de regnbuekappene. Apropos regnbuekapper, hvem er klare for å gå tilbake og slå på gullskjoldet? Jeg! Alle sammen, hopp inn! Vrom, vrom! Jeg er stolt av dere, supertenkere!